Det var en lav nivåhevning for det foregående hitet i forhold til påmeldte tider. Kan de klare dette i dette hitet, hvor vi har den norske mester i fjor til sin M. Pedersen i den raskeste antas kjærbane. Det er tennen nærmest utfordret, og de splitter med 100-delen. Hvis det var det litt når de splitter på 30,63, og de ligger akkurat foran i dette feltet. Tona Hartmark Nilsen, nabobyen Mandal på 31,47, og det er langt ned. Tone Rogne Jæger sterkt på den andre delen av løpet sin. Aller sterkest Grete Tenden. Hun står inn til 2,1, 2,48 og 4,82.